Femårsseier i dag. Er du fornøyd med kampen? Ja, altså det er ikke alt vi gjør i kampen som er like bra da, men klar, resultatet er fantastisk, og vi har en Jim som er på gang igjen og skårer mål og tar ansvar, og så det er viktig, så vi kan vel ikke være misfornøyde uansett når vi vinner 5-0 mot serieleder. Ja. De var jo allerede klare for tippeligaen. Det kan jo ha spilt litt igjen, men det er også to kamper igjen som er ganske viktige. Hvordan ser de på de i forhold til å ta kvalikplass? Nei, nå kommer det jo litt an på de andre kampene i dag, da, men vi er i hvert fall med der, og det håper jeg at vi skal være hele veien ut. Men det blir tett. Det blir de to kampene som kommer igjen, det er to lag som da kjemper og kniver om å berge plassen sin. For det er klart at de har en helt annen glød i det de gjør sannsynligvis, bare å kjempe på liv og død liksom, for å hente poeng. Så det blir nok vanskeligere de kampene som vi har igjen enn hva vi hadde i dag. Så det blir rene cupkamper? Det blir cupfinaler begge to, absolutt. Ja, lykke til. Takk skal du ha.